Alt utstyret hopperne bruker i dag er langt mer moderne enn da det ble hoppet med beksømstøvler, treski og nikkers. Jo, hoppski er jo bygd for å fly med og ikke for å kjøre på, så det er de så breie som de her, men det er jo da regler på hvor breie de kan være, så det her er jo da maksimal bredde. Skiene er ganske mjuke i tuppen, og det er ganske stor sprik på dem for å få skiene opp ut fra hoppet. Men det er viktig at de ikke er for mjuke også. Hvis de er mjuke, så er det viktig at de er mjuke bakover her også, sånn at de ikke bare tuppa bretter seg opp. Forskjellig hvor mange renner som er under skia. Her ser du en ski med tre renner. De er jo der for å ta unna fuktighet og vann som blir mellom sporet og sålen på skia. Utstyret er stadig i utvikling, men det er klare regler for hva som tillates. Spesielt hoppdressene er strengt regulert for at alle skal konkurrere på like vilkår. Den kan ikke noen steder være større enn 6 cm enn kroppen. Så hvis han blir målt her rundt til 75 cm, så kan ikke dressen da være mer enn 81. Under dressen så er det jo undertøy. Det jo er tettsittende, glatt, sånn at dressen glir lett på det. Sånn at når han setter seg ned i sittestilling, så er det ikke noe som henger igjen. Tjukkelsen på dressen, den kan ikke være mer enn 5 mm. Den kan ikke slippe gjennom mindre enn 40 liter per kvadratcentimeter.